Det største var som det mest underfulla. Kui? Jo, du har ørevissin at lær æra bøk. Bíblian nemlig brev Guds til okkon, til mannaatna, til å si Hei, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO, og i dag så får jeg at tosa et evne til som heter Bíblian. Det første video, et av de første videoene som jeg gjør det YouTube, var faktisk om Bíbliuna, og jeg også sier meg hvor ikke fara atter til det å snakke med til kærleksbrevet Bíblian, og til også årgods til mannaatna. Og årgods til mannaatna tar mest også at det Guds bå til okkon, i minst det første video, det kallar jeg Guds SMS til okkon. Hvordan sender vi bå i dag? Jo, vi sender det gjør noen telefon, SMS. Og det noe som Guds måte at jeg sender SMS, men det er bedre å si at Gud sender ikke sånne bå gjør noen telefon eller SMS. Vi vet at telefoner her ligger bare noe tog, og bøker, det på en annen måte noe som kan halta. Det noe som skriver nye, og hvis vi ikke har noe internetsamband eller missa strømmen, så har vi knapt ikke akkurat til det langere. Nei, bøker, det faktisk noe geniale. Vi kan lese der, og jeg tar strømmen fer, og det er ikke internett her. Det noe genialt vi Bíbliuna, og det visste jo godkjønne. Så på en så får jeg gjøre genga et bibelskøy som er gilt liklar, og det godt få til bibelskøy og hvis det var til Ahoan, og nok slik av tog for jeg tenker vi i dette videoet, så de vet at det inspirerer av togskøyden, og de kan også få til en bibelbøske nok, så gjør genga vi. Så jeg får lese brottpast ur togskøyden, jeg kjenner. Vi da finner noen nødja søvbøk i sier Daniel, og også noen nødja bøk til nåttur tøkne. Det godt, så Jensa. Jeg var så trøtt av dem gamle. Det hadde unga nødja oppfinning til deres fjerdvån, talgen myndatøl og anna. Hva sier du? Det skolebøkene til tikkun av oldeier, som for gamle. Det var abbedøra som spurte. Daniel Jensa helt abba være 15. Han fikk det alltid å huksa, abben helt fram. Vita tid at det en bøk som unga til blir av olda. Unga til av olda, spurte Daniel. Hvor bøk til? Jeg vet, sier Jensa. Til Bíblian, pura rett, sier abben. Hevas Bíblian ikke gammel, så hun lykker tøyerhøskende som portalene. Hetta gav dem nekka hugsom, og de får sett abba om flere spurningar. Så tid, hva Bíblian? Bíblian metasøbøk i ødlundheimene. Det største var som det mest underfulla. Kui? Jo, du har ørevissin at lær æra bøk. Bíblian nemlig brev Guds til okkon, til mannaatna, til å si ødl okkon, de som er å liva, vi som liva, og de som færre at liva. Og ja, det et sere lengt brev. Skriva av et avtale søyen, og der det så tunner. Bíblian kallar vi òsne årgods. Og døy, så leser vi om årgods i Bíbliuna sjálvare. Så da Bíblian snakkar om seg sjálva, så sier hun årgods, eller Guds år. Og så det vi sier årgods, alt årgods samanlagt i sannløyde, så Bíblian sier at Bíblian samanlagt, alt Bíblian sannløyde. Vi kan si årgods til det samme. I Bíbliuna så det 36 bøker, og det sett saman til øyna bøk. Og henda bøken brukt sunter, og i 2 parser som vi kallar gammalsmente og nødjasmente. Fyrre parsen som det gamle testamentet hever 23 bøker, og 17 parsen som det nye testamentet hever 20 bøker. Søgnaste bøken som skriver oppenberingen skriver for nesten 2000 år siden. Og her et åretak som da veldig godt for en bøk som heter Why I Believe. Bíblian et av løknaste prosjektet som høver til. Det var ingen editor, det var ingen som gav Bíbliuna ut, akkurat som språten gav bøker ut. Og det var 40 imiske høvender som skriver av kjølstøyer. Og der levde i Tutsjo, London, og Bíblian var skrivet over 1500 år av tøyerlinja. Bíblian skriver 3 målen, og han tåser om 2930, altså løygere, personer, i 1500 stø. Og til sammen så det 60 bøker, 195 kapitler, og det en bok som inneholder prosa, yrkingar, romansa eller romantikk,
mystery eller under, biografi, altså avsøve, vísind og søve. Og hva det endelige produktet? Jo, det Bíblian. Og et prekker på at Bíblian en unaturlig bok at alt dette her, hos alles ymslagene så Bíblian en bok, og hun gjør mening, og evne fra begynnelsen til enda til at Jesus kom at gjøre åkken utve. Så hver skriver Bíbliuna? Spurningar. Jeg har langt avdøkket med å lysende, men fleste bøkene i Bíblian har en kjent rithøvend, og vi hver så skriver av 2 rithøvender og en bok sammen. Men Bíblian har over 4 rithøvender. Og hese menn tar luter ikke gang samståndes. Tar luter i en tøyerskap på 1600 år fra det første til det sørste. Bíblian har skrivet at Simon imisko malon i imisko London. Og kjalt det er så crazy eller løye at alle så imisko høvendene snakker ikke om mal, det ikke samme steg, så har Bíblian faktisk en rithøvend som god. Bíblian sier at skriften Bíblian innblåst av god i 17. Timotheus 3:16. Hetta merker at god og løyte menner til å skrive. Det er ikke som da vi truster tastaturet, teltene, eller vi skriver telefonene, vi innblåst av telefonene hva hun skal skrive, eller teltene hva hun skal skrive. Vi bestemmer. På samme hånd så brukte god menniskju og sier som skriver hetta, og det skriver av det. Ingen andre bok i ødenheimen innblåst av gode. Og derfor heldur unga til å være nøkker andre bok i ødenheimen så vil jeg være innblåst av gode. Og tog jeg vet å lese Bíblian ved nærlagene og større viring til at hun kommer fra gode og et lakken. Hva visste Bíblian om? Bíblian har alt og seg som god valgte å skrive mannatene. Så god valgte hette viktig å si vi til, eller alle mennesker som kommer å leve. Men høvdspersonen i Bíblian Jesus Kristus. Gammalsmenn var skriva åren Jesus var født. Og det sier dere hvor Jesus måtte komme til lærer. Nødvendigvis de skriva at han at Jesus var født. Og det sier dere om liv, virkene og deia Jesus er. Bíblian sier dere hva Gud vil at vi skulle trykke på. Om han og om sonen som Jesus. Bíblian sier dere også hvordan Gud innskjer vid som tryggvande som tryggva Jesus innskjer piljon etter hvordan vi skulle leve. Så til hvem Bíblian skriva kan så spørre. Bíblian skriva til alle mennesker, alle stedene. Ja! To som ikke øysene og roknaver. Bíblian øysene til tøyen, hun øysene kærlagsbrev til tøyen. God vil at alle mennesker skulle lese og granska, nærlese Bíbliana. Og til øyneste maten at vi kan få alle sannlagene å vite om God, om Jesus og om åkken mennesker som God har beskaft. Så jeg har jo minnesvers til det, og til det her, alt skriften innblåst, alt skriften innblåst av gode, og nyttelig til lærdom, til samføring, til rettlæring og til oppfostran i rettvise. Så jeg har jo en spurning til at enda video i det, og det var spennende å vite om akkurat ikke vet svære. Hvis du vil ha svære, så kunne vi mer kjenne jungt. Bíblian var skrivet til ødel mennesker alle stedene, A. Øynasel jøder, B. Øynasel vaksen, C. Øynasel kristen, D. Hvis du har lyst til vel vid det, så var det svært til spurningen. Og de kan få det her Emmas bibelskøy vi har skrevet til Marie og Beck på Facebook, og at jeg genialt bibelskøy til å bruke til bibelbøkene. Neste ferie så får jeg ta som god, og at det en sanner god. Bye!